og velkommen til 2. desember i kalenderen. Og i dag så fikk jeg sånn tre små ting. Og den ene, det var en sånn børste. Sånn fluffy til å ta rouge eller bronse med og sånn. Og den har jeg veldig lyst til å teste ut, sånn etter hvert, for jeg må lære meg det, for jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det. Så fikk jeg en sånn øyenskyggekost. Det var akkurat det jeg trengte, for jeg har bare én. Og sist så er det en sånn, her en. Det er sånn til å ta ut eyelineren med, eller et eller annet sånt. Skal spørre mamma etterpå for å kikke til. En sånn en. Og det var det jeg fikk i kalenderen min i dag. Det er jeg veldig fornøyd med. Så, ja. Men til noe helt annet. Det er mange fans som, eller fans og fans, de som leser bloggen min og ser på YouTube-filmerne, vil jeg bare si. Dere støtter meg veldig mye, og det vil jeg gjerne takke dere for det trenger jeg virkelig mye. Og jeg vil spesielt si to stykker, eller i alle fall en av dem. Og det er en som heter Kjersti Ospesæter Sletten. Hun har vært kjempesnill mot meg, og har spurt meg om jeg vil snakke ut med henne om det går bra med meg og alt mulig sånt, og det setter jeg veldig mye pris på, så hun er kjempegrei. Og jeg som heter Siv Midthun, hun er en venninne av Kjersti, og ja, virker som en grei jente. Og hei da da. ja, så da har jeg vist dere kalendergavene, og Fått snakket ut litt. Og i dag så har jeg vært hjemme fra skolen, fordi jeg har sånn, liksom, ikke sovet så godt, og ja, liksom forskjellig, og litt vondt i magen. Så, ja. Men til noe helt annet. Det alle har sikkert hørt om lombands, eller noe sånt. Jeg har fått sånn skikkelig dille på det, sånne strikker. Jeg har laget mange. Men jeg liker best sånne ensfarger. Spesielt den fargen. Men ja, så derfor ha en god videre, så ses vi med deg. Ha det!